ikke du og pappa øve litt på konserten? Øve på konserten. Brudepikenervene måtte roes. Bestemor og bestefar skulle få en eksklusiv konsert på skipet. Men først måtte prinsessa, gitaristen og kordama øve. Har du engler? Fine, kan jeg ikke bli. Nei. Det var jo en fantastisk guri så vakkert. Ja. Tomt, da. Jeg kan tro... Hvor bor du deg? Nei, hvis jeg kan puste i dag. Hvis du kan puste, ja. Det håper jeg alle kan. Ja, du var veldig fin, Sigmund. Tenk det så fin du var. Ja. Det var hyggelig. Du har ikke fått festet den, eller? Jeg har ikke det, men jeg lurer på om jeg skal ta den når vi kommer fram. Ja, men vi satt den bak. Jeg har satt den bak. Ja. Nei, du, altså, vet du, jeg går barføtt overalt, så jeg tror jeg er herda. Det er mer komplisert å ta på seg disse. Ta på sko etterpå. Ta på sko etterpå. Ja. Så den ble jo helt hekta når den først har begynt å gå sånn. Det er en prinsesse som er like skjønn inni som utenpå. Humørfylt, men også kan bli ganske sint. Og det er ganske fint spekter å ha. Ja, jeg vil nok si at hun har et temperament som er større enn det vi er vant med på Sørlandet. Hun er på en måte nesten aller best når det stormer som mest. Jeg elsker ærlige mennesker som er rett frem, og det er hun. Hun er en meget, meget viljesterk dame. Samtidig er hun en utrolig privat person, som setter veldig pris på å ha sitt private rom og være for seg selv. Den gode samtalen var varemerket deres. Nå går praten om ungene og kjæledeggen Millie. Ungene var helt vilde når jeg kom hjem der, så mange var helt sånn satt av på vannet mitt. Sånn. Ja. For det er fint, for det er Millies bursdag i dag. Så vi skal feire Millies bursdag. Nei, tunner du. Så vi hadde bursdagsselskap på morgenen med litt bacon og sånn. Litt bursdagsbarn, og så skulle vi få et par presanger. Jeg føler veldig sterkt det at når jeg ser tilbake på de 10 årene, så er jeg utrolig heldig at jeg har fått lov til å tilbringe så mye tid da, sammen med Mette, og at, at hun har vært villig til å stå sammen med meg gjennom alt dette her forskjellige greiene. At hun har så mye følelser da, det tror jeg er litt sånn sunt for meg å ha i nærheten. Så jeg er takknemlig for det, at hun vil være sammen med. Yeah. It's not my one, but right, I'll see you, King.
Morsinstinktet vakna da vesle Trinity møtte kronprinsesseblikket. Jenta på snart 2 år skulle bare på helsestasjonen, men ble i staden sentrum for stor merksemd. Helsestasjonen i Ekwampanå har i 6 år arbeidet med familieplanlegging. Antall fødsler har gått kraftig ned, og helsa til både mødre og barn er bedre. Det norske følget var invitert for å se at selv om de er enkle, fungerer tiltakene som skal hindre sykdom og død. Men myggnetta er for dyre for folk her. Mange dør av malaria og andre sykdommer, det er enkelt å hindre. Fattigdom preger fremdeles store deler av landet som blir kallet Afrikas største suksesshistorie. Det er store utfordringer, og det er mye som er ugjort. Og selv om du har halvert ekstrem fattigdom, så er det jo fortsatt over 2 millioner som lever ekstrem fattigdom i snitt her. Og det er klart at det er mye å ta tak i, selv om mange av trendene går riktig vei, da. Gjester av slikt kaliber som Ekwampanå hadde i dag blir alltid heidret med hovedplagget duku og nasjonaldrakta kente. Om hverdagen er fattig og stri, så blir tradisjonene holdne i hevd. Det er å elske det beste de sjel fikk nå. Å leve, det er i arbeid mot rikere mål og tråd. Dette er det essensielle. Alt vi gjør med ekte kjærlighet blir til liv. Og dersom kjærligheten kombineres med innsats, kan hvert enkelt menneske nå et rikere mål. Mette Marit, du er følsom, lett å begeistre, detaljorientert, litt tiltaksløs, brennende engasjert, temperamentsfull, modig, utgrunnelig, kan være defensiv eller rakrykket. Du har god humor og et varmt, stort hjerte. Med andre ord, du er et helt fantastisk, komplekst menneske. Jeg tror ikke jeg har vært så adrenalinsint på noen som på deg. Jeg tror ikke jeg har vært så svak og aldri så sterk som sammen med deg. Jeg tror ikke jeg har vært så fylt av kjærlighet som sammen med deg. Du får fram hele spektret. Når vi kommuniserer, føler jeg meg som et helt menneske. Takk for at du gir meg den følelsen. Jeg er stolt av å kunne kalle meg livsledsageren din. For nå er vi her. Nå er vi sammen. Mette Marit, jeg elsker deg. Vi hadde vel ikke truffet hverandre mer enn én gang før, tror jeg. Og da var hun på besøk på Skaugum sammen med kronprinsen. Og så satt hun seg i sofaen og beskrev sitt liv før hun traff kronprinsen. Og så sa jeg at om det var alt, er det noe mer du vil fortelle meg? Nei, det var alt. Ja, det er greit, sa jeg. Dette går vi for. Og så hun var utrolig ærlig. Hun kjente oss jo ikke i det hele tatt. Så det var tøft gjort, altså, å sitte der med kongen og dronningen av Norge og brette seg ut på den måten. Var det kronprinsessa som tok initiativ til det? Helt på egen hånd, ja. Noe av det jeg sa også til dem på deres 10-års bryllupsdag. Utrolig flott og modig å være så ærlig og på den måten som hun var. Så der legger vel egentlig hele grunnlaget for at vi er så veldig glad i Mette Marit. Var kongen redd for det, at motstanden i folk eller i opinionen skulle bli stor? Jeg var ikke redd for det efter at jeg hadde snakket med statsministeren. For statsministeren måtte jo inn i bildet på et eller annet tidspunkt. Og jeg la frem situasjonen for han, og han sa med en gang uten å betenke seg, dette skal jeg få regjeringen med på, sa han. Ja. Og da falt liksom ting på plass, da var ikke jeg engstelig for det formelle, og jeg visste at når bare folk ble kjent med henne, så ville dette gå kjempefint. Jeg opplever jo fornøyelsen når jeg ser tilbake på det, at den tiden, den
mange kan ha karakterisert den tiden som ja, at jeg har forandret meg og utviklet meg så veldig for det. Men på den tiden, så, for meg, så var jo det et av de tiderne i mitt liv hvor jeg har vist, jeg føler selv, jeg har vist mest styrke. Og følt meg sterkest på veldig mange vis. Nettopp fordi at jeg sto i så mye og greide å håndtere det på en måte som jeg selv i ettertid ser at jeg synes jeg gjorde på en god måte. Hvilke reaksjoner har kongeparet fått fra amerikanere etter terrorangrepet i Oslo? Veldig mange, utrolig mange. Både før vi kom hit og også etter at vi har vært kommet. Alle kommer bort og sier at de føler med oss og tar tenkt på oss. Så det er veldig hyggelig. Og i dag så? Det var jo ganske sterkt å være på Ground Zero i dag da, akkurat i den sammenhengen, synes jeg. Så det får en dobbelt mening. 11. september og 22. juli, det blir vel noe som for hver nasjon vil være en, hva skal jeg si, ja, i hvert fall merkedag i hvert fall. Nå har det også en utvidelse. Nå skal kongeparet tilbake til Norge. Hvordan har det vært å være i USA i halvannen uke? Det er har vært og er veldig, veldig hyggelig. Jeg synes jo det er veldig hyggelig å komme tilbake igjen. Det er jo mitt annet hjem på mange måter siden vi var her under krigen. Så jeg synes jo det er veldig hyggelig å være i Amerika. Og jeg har bare lyst til å komme tilbake igjen, for det er så mye usett her i New York blant annet, og mange andre steder i dette store landet også, som er veldig, veldig spennende. Langt fremme på veldig mange områder. Og når det gjelder kunst, så har det jo så utrolig meget å by på. Jeg vil gjerne fortsette litt på Ground Zero. Dronningen beskrive litt hvilke følelser hun hadde da hun var der nede? Jeg har vært der to ganger før, i 2002. Og 2005. Og som jeg husker, så var det to store sorte hull, et forferdelig inntrykk. Og det å se det i dag er faktisk et fundament for å begynne på nytt igjen. Det var rolig, det var vakkert, det er stort og åpent, det er fritt, man føler at man kan puste. Og akkurat å gjengi grunnflaten da, på disse to tårnene med vann og på den stille måten, så det gjorde et kjempestort inntrykk, synes jeg. Så jeg tenkte personlig også på vann rundt Utøya, for det er slike tanker som kommer. Så det var veldig bra. Kronprinsesse med designerveske, men også AIDS-ambassadør. På besøk i Ghana blir kronprinsparet tatt ærefullt imot. Kronprinsparet har gått utradisjonelle veier i mange tilfeller. De har fått kritikk både i media og på slottet. De har jo av og til kanskje noe overmot, men de er jo også lydhøre. Og de har jo, kongen er jo meget erfaren, så de hører jo på han. Har kronprinsessa utfordret kongen? Mange ganger. Fortell. Nei, det er sånne småting, så korreksjoner da. At, så sitter vi og diskuterer og kommer frem til hvordan vi skal gjøre det, og så gjør vi det. Men dere må stoppe deg av og til? Ja, det har nok kanskje sett litt sånn forsiktig. Ja. Bra, og så er det Cape Coast. Litt lengre. Staben og utenriksdepartementet har konkludert med at en AIDS-konferanse i Mali er umulig å nå, fordi den kolliderer med reisen til Ghana. Men prinsessen har bestemt seg. Når vi kunne gå opp fly fra London til Mali den dagen, da er det jo fredag kveld, så har jeg fått lørdagen da. For dette har virkelig lyst til å, altså jeg er villig til å gjøre det, skjønner du? Ja. Ja. For meg har det vært viktig. Det der å holde et fokus på at det er meg som bestemmer over mitt liv, og det er meg som tar mine valg, og det er meg som på en måte definerer hvem jeg skal være i denne rollen, og så får andre heller forholde seg til det. Jeg opplever jo på mange vis at kjærligheten er sterkest når vi bærer hverandre. Og jeg har
sett en utrolig nydelig film som hvor de sier «In families, that's what we do, we carry each other». Og det opplever jeg i min familie og med mine barn, ikke minst. Hans Børli, han har skrevet et dikt om, det å holde sjela seg mjuk. Og det opplever jeg at mine barn gjør med meg. Det er noe med det å leve i et samliv som kan være krevende, spesielt kanskje egentlig med det livet vi lever og alt det som skjer rundt oss. Og da er det av og til viktig å stoppe på å kunne si det til hverandre også. Det å treffe et menneske gjør noe med en. Og jeg opplever at det mennesket jeg traff, og den kjærligheten det mennesket har vist meg, har vært en stor kraft i mitt liv. Og derfor har kjærligheten egentlig vært en stor endringskraft for meg. Fordi at jeg opplever så sterkt at Håkon så meg når vi møttes. Og det gjør at jeg også på mange vis kan være glad i meg selv når jeg er på mitt mørkeste. Og det tror jeg fordi at Håkon er et menneske som er usedvanlig raust. Og han har en evne til å se folk med respekt og kjærlighet som jeg tror få er forunt. Og det tar han alltid med seg når han møter folk, mye mer enn det jeg gjør. Og det lærer jeg veldig mye med i min hverdag og i mitt samliv. Og det betyr mye for meg å leve sammen med et sånt menneske, for det gjør at jeg kan være på bevegelse mot det beste i meg. Og jeg tenker for meg så var det viktig å si det i kveld. Det var egentlig det som var viktigst for meg, det var at jeg fikk sagt til Håkon hvor mye det har betydd for meg i mitt liv å møte han. Det var helt forferdelig, selvfølgelig. Uff, man kan jo ikke skjønne at ta det innover seg. Man fatter det ikke. Men man får jo sjokk i den situasjonen. Og det er nesten sånn at i hvert fall jeg begynte å bli sint. Det er forskjellige måter å reagere på. Så, men å forsøke å trå til, eller hjelpe til, det er jo det er viktig da, og riktig. Det er jo en vanskelig ting, for man skal ikke gjøre for mye av det, heller ikke for lite. Igjen, der kommer du til balansepunktet. Jeg håper og tror at vi alle fire føler at vi støttet hverandre i den situasjonen. Og igjen så var kronprinsparet veldig flinke til å finne ut hva vi burde gjøre og hvordan vi burde gjøre det. Og kom med mange gode ideer. Ingrid hadde fått høre ting på radioen. Og det tror jeg også er bra. Ikke bildene, men høre ting. Hun hadde jo lavet en bok. Hun hadde skrevet ned de forskjellige tingene som hun hadde hørt. Som hun hadde med seg til kirken, faktisk. Som vi fikk se. Ja, det var godt å kunne bidra samtidig som jeg syntes det var veldig tøft, da.